Då ble jeg neste stasjon den samme. I ditt så vet jeg også. Ja, den vei som det før 13. desember, nei 14. desember. Skausel. Jeg fikk på en start. Vi kjører forbi der jeg bor. Der jeg gjør med, der bodde jeg. Nei, jeg vet ikke. Oi, oi. Ja, kan ikke du redde den for at jeg er opptatt? Sånn, der bor jeg. Ja, der bor jeg. Der er huset mitt. Ja, kjørte vi forbi igjen. Sånn. Ja, da må jeg dokumentere dette her. Sånn, nå kommer litt å dinge. Kan du holde deg? Ja, du holder du, Anders. Ja. Ja, det er ikke greit hvis du mister den, altså. Nei, ok. Nei, sånn er det. Ja, jeg holder den. De sier ikke sannhet. At dere er sannhet, liksom. Åh, de tar ikke sannhet. Skandale. Nei, ja, men da får vi bare hoppe av. Sånn, da kjører vi. Da kjører vi altså det første toget på et halvt år. Fra Sandnes på den nye dobbeltsporet. Det første toget på dobbeltsporet. Vekk fra Sandnes.